Ja, vi skal nå se på utvikling av gode videoer. Altså, hva skal til for du som lærer å lage en god undervisningsvideo til bruk i f.eks. nettbasert undervisning? Denne videoen du ser nå, det er en del av en større serie om ulike faser i nettbasert undervisning. Men den kan òg fungere som frittstående ressurs hvis du har lyst på det. Det aller, aller viktigste momentet når man lager en god film med tanke på kvalitet, det er lyden. Det at man har lyd som er god å høre på, og som ikke skurrer, som ikke hakk, som ikke er for svak, ikke er for sterk, og som ikke er prega av støy fra omgivelsene, det er veldig viktig. For å lykkes med god video, så se litt på webkamera nå, ikke webkamera, men headset nå. Jeg har altså et headset med en mikrofon på sida, og den mikrofonen, den er god. Den sitter nærme munnen, og headsetet er av type, skal vi se her, sånn, av type Logitech. Men det har ikke noe å si om det er Logitech, Microsoft eller noe annet headset. Det fins mange gode headset. Det som er viktig, er at du har et headset som er godt nok. Test det i forkant. Og hvis du ikke er fornøyd med kvaliteten, så bytt headset. For det er alfa og omega med tanke på kvalitetsopplevelse. Hvis du syns det ser rart ut at man har en sånn dings oppå hodet, så kan du eventuelt investere i en mikrofon som står fysisk på pulten en eller annen plass, som gjør at du kan ta av headsetet. Det kan jo være positivt. Men ikke vær redd for å ha headset på, for det er ganske vanlig i dag. Studentene er vant til å se undervisningspersonell som har lagd opplæringsvideoer der de bruker headset. La oss se videre på andre tips med tanke på å lage gode videofilmer. Hvis man sitter og smatter, så kan det dra fokus bort fra innholdet. Og det er klart at ingen smatter med vilje, men når du snakker over lang tid, spesielt når du sitter og tar opp film på film på film, eller en lang film, kanskje prøver å feile litt, og noen opptak blir feil, så snakker du ganske masse. Og da kan det fort bli smattelyder. Og hvis du har et glass med vann ved sida av deg, og rens stemmen av og til, så er det en god ting. Det unngår òg at du blir hås, rett og slett. Det å vise et ansikt i en video er en god ting. Sjøl om du primært vil demonstrere noe på skjerm, så er det gunstig at studentene får et bilde eller et ansikt å assosiere det de ser med, og det de hører. Så det å vise ansikt i bare noen sekunder kan være nok, eller du kan vise det gjennom hele filmen. Vi så nettopp eksempel der jeg viste stort ansikt i noen sekunder, fordi at jeg vil demonstrere noe og få fokus på meg som person. Mens nå har jeg lite ansikt, en sånn lita rute nederst eller til høyre med ansiktet mitt. Legg òg merke til det med lysforhold, og nå skal jeg ta og forstørre opp bildet av meg sjøl, sånn at vi ser det tydelig. Jeg har en lyskilde som peker rett på meg. Derfor lampa er der borte. Der. Ikke bak meg. Hvis lampa er bak meg, eller at jeg sitter i et rom med vindu bak, så vil det bli ganske mørkt ansikt som resultat. Et godt tips er Oi sann, det var forferdelig lyd. Et godt tips er å Ikke sant, hvis ansiktet ditt er sånn, så se på ditt eget ansikt Nei, se på din egen hånd sånn. Og så vrir du det rundt i rommet sånn, og så ser du at ok, her kommer lyset fra en veldig god vinkel, fordi at handa mi er ganske lys, mens her borte er handa mi ganske mørk. Ja, da plasserer jeg Da vet jeg at lyskilden sånn er bra. Da plasserer jeg ansiktet mitt sånn, sånn at det er i samme retning som handa. Og så bruk det rett og slett som en sånn metrikk eller en sånn teknikk for å finne ut hva slags vinkel lyset kommer ifra. Hvis du er interessert i å ta bilder med kamera, så er det en god teknikk òg. Bruk det håndtrikset for å liksom se Ok, der er det best. Da må du snu det rundt sånn at den du skal ta bilde av, er der handa di lyses best opp, da. Men nok om det.
Klesvalg kan òg ha betydning. Hvis du ser på klærne jeg har, så normalt fine klær tror jeg kan være lurt. Spraglende skjorte går selvfølgelig an å ha på. Men det gjør seg ikke så godt hvis man f.eks. har shorts på en film, eller at man framstår med rotete klær, fordi at det kan dra oppmerksomheten bort fra. Personlig så bruker jeg klær som er nøytral. En nøytral farge. Jeg har prøvd med skjorte med sånn mønster i, men det blir ofte feil i filmsammenheng, fordi at da får du noe sånn flimreeffekt ut av det, hvis du skjønner. Ikke så viktig, men bare en liten detalj man kan tenke på. Og så er selvfølgelig viktig å være seg sjøl, så klær sier masse om din personlighet, og det skal man ikke være redd for å vise fram i det hele tatt. Det kan òg være et poeng å kle seg litt forskjellig fra video til video, så det ikke blir for kjedelig. Et godt tips er å ha noe bevegelse tidlig i videoen. Her er eksempel på en video som ikke har noe bevegelse i det hele tatt. La oss se på den. Her forklarer jeg med stemme. Dere hører sikkert ikke den stemmen, men jeg forklarer en del ting som skjer ute i høyremargen. Men det skjer ingenting. Så her har jeg snakka i 15 sekunder uten at det skjer noen ting i videoen min. La oss se på en bedre variant. Akkurat samme situasjon, men nå med litt bevegelse. Det ser sånn ut. Jeg zoomer inn på et område og får bevegelse med en gang i filmen min. At det skjer noe. Og så har jeg i tillegg utheva med å sette fokus på to ulike ord som er sentrale i det jeg sier. Og det er klart at ved å gjøre sånne små grep, så øker følelsen av bevegelse betraktelig. Ulempen er at det tar litt tid, for du må typisk redigere det inn i ettertid. Her er eksempel på et fenomen som ofte skjer i videoer, eller som man av og til ser. Her har læreren tatt opp video og brukt veldig masse musepekeren til å peke rundt og fekte med den. Og det er antageligvis et tegn på at man er dårlig forberedt, eller kanskje uvane. Men saken er det at det skaper en situasjon der det er vanskelig å følge med på det faglige, med mindre man da bruker musepekeren aktivt for å trekke oppmerksomhet rundt det faglige. Men i den grad det er en uvane, så bør man prøve å unngå det. Det fine med Screencast-O-Matic er det at når du har lagd filmen, så kan du i ettertid, i redigeringsmodus, så kan du bare slå av visning av musepekeren. Så uansett hvor masse du har gjort med musepekeren underveis mens du tok opp, så vises det ikke i det siste opptaket. Så det er verdt å merke seg den knappen i Screencast-O-Matic der du kan slå av show cursor, og da blir ikke musepekeren vist på den endelige filmen. Vi har allerede sett eksempel på zooming, men jeg vil understreke det på nytt, for det kan være viktig virkemiddel. Lag merke til hva som skjedde her. I stedet for å vise hele skjermen, så viser jeg en del av det, og zoom videre inn til en annen del av skjermen for å sette fokus på små detaljer som er viktig i filmen min. Det krever òg redigering i ettertid, men det kan være verdt å gjøre i enkelte tilfeller. Skjermopptaksprogramvare har som regel en pauseknapp, og det betyr at du når som helst kan sette opptaket ditt på pause. Det er en veldig fin funksjonalitet som gjør at du kan veldig raskt og effektivt stoppe filmen, ta deg en tenkepause, finne ut nå slå opp et eller annet, eller bare korriger feil som du er i ferd med å si. Det fine med akkurat programmet Screencast-O-Matic er at du har en mer sofistikert pauseknapp enn i andre system. Du har f.eks. muligheten for å bla på en tidslinje her sånn, så jeg kan ta dra musa bortover. Og da gå litt tilbake på opptaket sånn som det nettopp ble gjort. Og så kan jeg trykke på den røde truncate-knappen her borte. Og da truncate på engelsk betyr å slå sammen og slette. Så da sletter han alt som er til høyre for sett at du da satt tidslinjemarkøren akkurat sånn. Så vil han slette alt til høyre, nemlig det området her, når du trykker på den
den røde knappen her sånn. Og dermed så får du i praksis mulighet å slette feil du sier. Så hvis du sier noe feil, så er det bare å gjøre den operasjonen. Hvis du har vært veldig oppmerksom, så vil du ha lagt merke til at jeg har gjort det mange ganger i den filmen her, og jeg har gjort det mange ganger i andre filmer også. Men jeg mener at det er sånn lite oppbrudd som man egentlig ikke merker. Eneste du merker det på er at ansiktet kanskje er litt bevegd, at ansiktet har en litt annen posisjon. Den type ting. For å lage en god film så er det viktig å ha en plan bak innholdet. Og jeg har ofte hatt glede av å sette meg ned og lage et tankekart eller en punktliste i forkant, der jeg rett og slett planlegger innholdet og rekkefølgen på innhold. Først har jeg da en idémyldringsfase, der jeg for eksempel tar og lager noen sånne tankebobler selv. Da. Sånn. Og så, når jeg har gjort det, så stokker om på rekkefølgen, og kanskje finner ut at den der, ja, den skal flyttes oppover sånn. Oi. Jeg tror faktisk vi har et tegnepil som ser sånn ut. Nå setter jeg forresten tegn i Screencast-O-Matic direkte mens jeg tar opp filmen. Det er tegneverktøy som er aktivert med en hurtigtast. Så vil jeg kanskje bytte om på de to. Og så videre. Så innholdet er viktig å planlegge i forkant. Hvis du skal dra den enda et steg lenger, så kan du lage et manus med tekst. Det fungerer bra hvis du ikke viser ansikt, eller hvis du viser ansikt bare noen sekunder og så slår av kamera, for da kan du nemlig sette og lese på et ark, nemlig manuset som ligger ved siden av deg. Her et eksempel på et manus der jeg har en PowerPoint-presentasjon, og for hver gang jeg har denne sakselinjen, så vet jeg at da kommer det en ny slide. Og for hver gang jeg har linjeskift, altså luft, så vet jeg at det kommer et nytt kulepunkt i PowerPointen min. Og dermed kan jeg lese opp og bare trykke pil ned med piltasten, fordi at jeg vet når jeg skal trykke, nemlig på saksen og på linjeskiftene. Hvis man gjør det, og skriver manus først, så kan du oppleve at du kan ta opptaket på direkten med perfekt resultat, forutsatt at du klarer å lese perfekt opp. Det er en veldig god følelse. Et annet poeng med manus er at man kan dele ut manuset til studentene, slik at de kan lese det som tekst. Det gir mening, fordi at med et tekstlig manus er det veldig lett å skumme fort igjennom. Det er lett å ta notater, det er lett å lese som oppsummering, og det er lett å søke i tekst. Det er ikke så lett å søke i videobasert innhold, men i tekst kan man søke. Her et eksempel der jeg har lagd Web 2.0-basert lærestoff, eller videobasert lærestoff i et kurs. Her en video. Der en video. Så det flere videoer nedover. Men så har jeg da lagd et innholdsblokk som heter lysark og manus til alle videoene. Og her har jeg rett og slett lagt ut manuset som en link. Så hvis man klikker på linken, så kommer manuset opp som rå tekst. Og i tillegg så ligger lysarkene som var brukt, altså PowerPoint-presentasjonen som var brukt for å lage de filmene, som en klikkbar PowerPoint, publisert via tjenesten SlideShare. Og det her var mange filmer, men det smelta sammen til en smukk. Altså det er en lang sekvens med lysark. Og på den måten så møter du også ulike læringsstiler når du legger ut innhold på den måten. Så det kan være verdt å tenke på. For de som er interessert i mer om hvordan lage en god video, så se gjerne på en smørbrødliste som jeg har lagd. Jeg har lagd et kurs som heter IKT læring for lærere i Norge. Og en av de modulene der er hvordan lage skjermopptak. Og her finner dere igjen, lag en plan, lag et manus, pass på at du har god lyd og så videre. Så les gjerne den og klikk deg gjennom hvis du er interessert i det. I tillegg så har vi Wikien på utviklet ved e-læringssenteret med tips og triks til videoproduksjonen. En lang smørbrødliste og ting å tenke på i ulike faser. Opptaksfase, redigeringsfase og så videre. Så utforsk gjerne de hvis du har lyst. Til slutt så vil jeg si noe kjempevektig. En video er bra
god kvalitet. Nå antar vi at den har god kvalitet, den er god, men den blir enda bedre hvis den satt i en sammenheng. I et Norges universitetsprosjekt kalt Snarfilm, så utviklet vi for noen år tilbake et konsept der vi tenkte at en video som står i en sammenheng med aktiviteter, læringsaktiviteter, gir merverdi for studenten. Vi introduserte begrepene previewing, while viewing og post viewing. Og previewing, det er rett og slett noe du gjør før du ser videoen. While viewing er noe du som student gjør mens du ser videoen. For eksempel et aktivitetsark med spørsmål som skal besvares, god argument for og mot, identifisere gode sitater og så videre. Oppgaver, rett og slett, notatpraksis. Og postviewing, det er noe som studenten blir oppfordret til å gjøre, eller må gjøre, i etterkant av at de har sett en video. For eksempel lag sammendrag av videoen, diskuter innholdet i videoen, lag et tankekart som oppsummerer essensen, røde tråder og så videre. Hensikt med sånne videoaktiviteter er jo å skape bedre læring, skape refleksjon før, underveis og etter at man har sett en video. I et av mine programmeringsfag nå, så tar jeg opp mange videoer, og da planlegger jeg innholdet med tankekart. Sånn at innholdet, her er det markert med blått, skal vi se om jeg klarer å zoome inn litt. Hvis vi gjør sånn, der ja, så ser vi litt dårlig oppløsning, men dog. Blå signaliserer innholdet jeg skal, så må jeg klare å zoome ut igjen, sånn. Men så har jeg også en previewing, altså jeg skriver for meg selv forslag til hva slags previewing-aktivitet, while-viewing og post-viewing-aktivitet som jeg kan dele ut til studentene. Og de skal ikke få noe tankekart, det er bare for min egen del. Nei, det studentene skal få, det er rett og slett et tekstnotat sammen med videoen. Så da vil jeg typisk legge ut i læringsplattformen selve videoen og det tekstnotatet her. Og tekstnotatet har noen ord om forberedelse, ting du skal gjøre mens du ser filmen, og ting du skal gjøre etter at du har sett filmen. Med andre ord, pre-viewing, while-viewing og post-viewing. Trykk på pause nå og studer det her i detalj hvis du er interessert. Oppsummert, i denne filmen, som ble litt lengre enn jeg tenkt, men jeg synes at det var mange ting som var verdt å kommunisere her, så da ble den litt lang. Sørg for god lyd. Unngå smattelyder. Drikk et glass vann i ny og ned. Vis ansikt i filmen, ha et eller annet som beveger seg i filmen og zoom inn og ut og gjerne tegne opp på filmen ved behov. Unngå distraksjoner, både ting som skjer på skjermen, at det plutselig popper opp en melding at du har fått e-post. Det er en sånn unødvendig distraksjon, og det er sånne ting man kan slå av når man tar opp filmen. En lett måte å slå av på er bare å fjerne alt som har med internettilkobling. Da blir du ikke forstyrret av den biten. Men det finnes også funksjonalitet i systemet for å ta bort, altså slå av midlertidige varslinger. Da. Slå av varsling midlertidig, heter det. Så anbefaler jeg å lære deg bruk av pauseknappen. Det er et veldig kraftig verktøy som gjør at tiden du bruker på redigering går ned betraktelig. Så vil jeg si at det å lage et manus kan ha stor verdi i enkelte sammenhenger, men det tar også masse tid, så her må du veie opp kost mot nytte. Og en ting man definitivt bør gjøre, som er brukt alt for lite, er å lage videoaktiviteter, der man setter i gang studenten med aktiviteter i forkant, underveis og eller i etterkant av at man ser en video. Lykke til med din bruk av video, og det kan godt hende du trenger å se flere ting her på nytt, og oppsummer kort for deg selv. Trykk på pauseknappen, så blir det bra.